I vår Hva nå-serie skal vi snakke om fiske. Og vi har invitert deg, Robert Lien. Velkommen. Takk for at jeg fikk komme. Det hyggelig. Det tror jeg kommer til å bli veldig hyggelig prat, rett og slett. Ja, håper det. For du jo en fisk- og friluftsnerd, vil noen kalle det. Ja, det er ikke å overdrive det, tror jeg. Nei, ok. Nei, akkurat. Da skal du få lov til å røpe alle hemmelighetene rundt det med fiske i innlandsvoll og elver. Hvor skal vi fiske da? Hvis vi tar for vårt det lokale, så har vi jo enorme muligheter, rett og slett. Det er jo, ja, vi kan jo starte med hjembygda mi. Jeg er jo så heldig at jeg født og oppvokst langs Tinnelva, og har jo vært mye i Tinnelva og fisket. Blitt mindre i Tinnelva de siste årene, for der har liksom kvaliteten dabba veldig av. Fisken har blitt mindre, det har blitt mer kulorm, og ja, rett og slett det blir fisket alt for lite i hele vassdraget. Så jeg har satt min elsk til Lisjelæramarka, og det er jo et område som er kultivert av Notodden-jeger og fisk siden 1994. Da var det en gjeng, som ordentlig ivrig gjeng, som startet og fikk laget en avtale sammen med grunneier Arnfinn Hove. Og den begynte arbeidet med å fiske ut mye tryte, mye småørret, og begynte også å sette ut fisk i fisketomme vann. Og det har blitt særdeles bra de siste årene, så det der har vi sådd frukter av, vet du, min generasjon. Så jeg anbefaler i hvert fall folk i nærmiljøet også å besøke Lisjelæramarka mer. Og fiskekort oppi der, det er jo latterlig billig. Det er jo 40 kroner for et dagskort, ikke sant? Og 200 kroner for et sesongkort. For det må man legge igjen, for den innsatsen som blir gjort der oppe, den er så formidabel, har vært gjennom så mange år at det... Folk vil jo at man skal kjøpe fiskekort oppover i Tinnelva. Det nekter jeg på, for der blir ikke gjort en skit. Men Lisjelæramarka, den innsatsen som har blitt gjort der, er tilrettelagt for grunneier som du er inne på, som har sagt at jo, dette er bra. Dette området her ønsker vi at skal bli brukt. Sett i gang, kom i gang. Absolutt. Men da har vi et vann som heter Fiskerhaus. Ja. Der kan det ikke være mye fisk. Det er ikke sikkert det har vært det. Men det jeg er født og oppvokst med, det er at det er alt for mye fisk. Så jeg tenker nok at en eller annen gang så har det enten vært et hemmelig vann som noen har hatt som sitt eget, som de bare kalte fiskelaus for at ingen andre skulle fiske der. Eller så er det, så, som jeg tror da, at det kanskje har vært fisketomt. Rett og slett. Men det er ikke noe? Nei, nå er det ikke fisketomt. Nå er det faktisk blitt ganske bra. Nå får du både stor abbor eller tryte, som vi sier lokalt, i det vannet, og det er også innslag av kilosørret. Hvert år blir det tatt kilosørret i fiskelaus. Hva fisker du med da for å få en kilosørret? Jeg er jo en innbitt markfisker da, så jeg liker også å fiske med mark, gjerne med mark og søkke, eller mark og bånd. Da setter jeg gjerne et par blykuler på, og så kaster den på bånd, og så lar den ligge der og hvile. Mens jeg kanskje går rundt og kaster med litt sluk, eller wobbler, eller spinner, eller andre ting. Og så har jeg satt min elsk i noe som heter gjennomføringsdupp. Da bare lar du duppen flyte imellom krok og sene. Bare flyter helt fritt, og så med to små blyhagel rett på oppsida av krokleggen, som det heter. Og så to makker på, kaster ut på vak. Mange tror at du skremmer fisken faen i vold, men det gjør du ikke. Fisken bare tar deg litt av runde, og så er den tilbake og er nysgjerrig på hva som lander her nå. Går den da ned i bånd? Ja, det velger du litt selv, egentlig. Ja, for du kan... da står du der og så napper litt, eller så kan du la den synke til bånd, og så trekke sakte tilbake, og så liksom, kanskje du kan nærme deg et annet vak, ikke sant? Så du fisker mer aktivt da, med en gjennomføringsdupp. Du var inne om det med abbor. Jeg har jo kjent deg siden du var ganske liten, og da husker jeg jo at du satt jo mye ned i Skiahøren. Ja. Der har du mange timer å fiske abbor. Der har jeg nok gått over tresiffra tryter, ja. Hva gjør du med all fisken? Har du mye katter hjemme, kanskje? Ja, det skulle jeg tro det, men
Hvis vi tar utgangspunktet I når jeg var guttunge, så hadde vi mye katter rundt I nabolaget, så de var aldri sultne. Ellers så var det jo besteforeldre og sånt, og de synes jo den tryta, den var jo helt fenomenal matfisk. Vi har aldri giddet oss og gjort noe særlig med tryta, for den mår jo flå og masse små bein og masse greier, så det mye styr, men synes jeg. Men det jo en fantastisk matfisk, egentlig. Men hvis vi tar utgangspunkt I filmene som vi legger ut, da, så kan det jo se ut som vi får mye fisk, men det stort sett vi la vannet hvile vi, når vi har fått nok klipp, egentlig. Så det, vi klipper og jukser det, så det ser ut som vi får mye fisk, men vi får ikke så veldig mye mer enn det som kommer på filmene. Drikker dere resten av turen? Ja, stort sett. Men det sånne fiskere som får stor fisk og slipper den ut igjen? Ja. Og de gjør det, ja? De gjør det. Hvorfor det? Det har blitt mer og mer av det. Jeg var motstander av det der I mange år, den der catch and releasen. For du får ikke en elgejeger til å dra et skudd I nakken på en elg, og så sender du et kirurgisk team inn, og så lapper han sammen, og så jager han ut I skammen til neste mann igjen. Så det inntrykket hadde jeg at, nei, det vet jeg ikke. For at det ser liksom, hvis du kjører fisken hardt og sånt, noe, liksom, så kan umulig ha det godt, har jeg tenkt. Men så har jeg gått med Roar Tveiten nå, da, I 2-3 år, og han har jo veldig greie på alt. Akkurat det der med det der maritime og med fiskekultivering og forvaltning og alt det her. Så han har jo forklart I grundige trekk da, at det ikke så farlig altså. Hvis du våt på hendene og behandler den fisken rolig når du sveiver inn og sånt, så send den videre til neste mann. Ja, for det viktig at du våt på hendene når du tar I fisken. Hva skjer hvis ikke det det? Den fisken, eller ørretten da, hvis vi tar det utgangspunktet I den, Slipper gjerne ikke ut en nabbor igjen, for den hever til reven hvis vi får den. Men hvis vi tar øretten, så har den et slimlag på utsida. Og hvis du kødder for mye med det, så kan det bli sopp og sykdom på fisken, rett og slett. Mm. For da smitter det over den der møkkete hendene dine liksom, på øretten. Ja, for det vokst opp med det. Folk sa at ja, men den får brannsår hvis du tar det, så blir den tørr. Og så. Ja, du trodde sikkert det, for at da blir det sopp på den etterpå. For du kan se det at hvis en som ikke har gjort det riktig, så kan du se fingermerker på en øret som blir tatt 2 måneder etterpå. Ja, nettopp. Fiskekultivering, det stikkord. Det driver du og dere med. Ja. Fortell om det. Det var jo som sagt Tore Selbo og Helge Sanni som startet den fiskekultiveringsgjengen oppe I Lisleramarka på 90-tallet. Så vi har egentlig bare arvet den interessen vi egentlig etter det der supre jobben som de har gjort der oppe, rett og slett. Så Ettersom Roar ble med meg på tur også, så har jo han vært veldig ivrig der her I flere år egentlig. Og han sitter jo I fiskeutvalget I Notodden Jeger og Fisk, så han har klart også lurt med meg litt på det her nå. Så nå ble jeg med I fjor da, på akkurat det der med kultivering, for at jeg synes at det ålet å gi noe tilbake. Når vi driver også tar opp fisk I Lisleramarka, så det greit å gi noe tilbake liksom, med å at andre generasjoner også skal få glede av det her. Da. Jeg var jo med på nettopp med Helge og Selbo på fiskekulturen sammen med Lislara skole, når de drev med de her Hillo-skolene som Torgeir Haug dro I gang. Det var vel I 2006-2007, tenker jeg. Fantastisk gøy, og for en opplevelse for de unge nå å være med, for eksempel når du går med den strømgreia i Dorstulbekken, som man da bedøver fisken, og så fanger man den, og så setter man den ut I vann som ikke har da muligheter. Ja, gytemuligheter, ja. Gytemuligheter. Og den filmen din ligger jo på YouTube, så folk kan jo bare gå inn der og så søke på Lislæra skole og kultivering, og så se på den jobben som ble gjort da, liksom. Og den jo bare videreført, den ikke revolusjonert noe særlig videre, den. Det jo akkurat sånn vi holder på. Er det en dyr hobby? Eller kan du med fiskestenger og kroker og fluer og alt det. Alt relativt, egentlig. Ja. Men du kan ikke bare ta og så kappe en bjørkegrein og sette på et snøre og agn på kroken og stenge ut av? Det nok mange ganger det, altså. Faktisk. Ja. Det trenger ikke være en dyr hobby I det hele tatt. For du kommer veldig langt med en bambusstang eller en bjørkekvist og litt sene og makk og krok, egentlig. Men
Vi synes jo ikke det så artig vi da. Nei, men vi skal opp. Så vi har jo øppet det her en god del, så, men nå jo vi en del av pro-teamet til sitt fiske. Så vi bruker heller ikke noe særlig penger på fiskeutstyr, men vi tester mye utstyr for sitt fiske, så har ikke brukt så mye penger på fiskeutstyr de siste årene. Men det stor forskjell på kvalitet? Ja, det må jeg bare si at dessverre. Så det stor forskjell på kvalitet og pris og sånt noe, på fiskeutstyr. Det dyreste som best? Veldig ofte, dessverre, igjen. For at det har med kulelag, antall kulelager i sneller, i aksjon i stenger og materialer og sånt noe i stenger. Det har jo med hvor langt du klarer å kaste, og skal du på et fjellvann, så du avhengig av å kaste lengst mulig. Og da må du dessverre opp i litt pris. Du kan jo bare ta på litt større sluker da. Ja, men snella driver og kødder det til for det, skjønner du, dessverre. Så du må ha en snelle som klarer også å gi etter hastigheten på det du kaster ut også. Så der kommer den biten inn med forhold snelle stang da. Nå, etter at du satt i skiahørn og fisket, så fant du ut at nå skal du ut. Og, hvor gammel var du da når du liksom begynte på de turene? Begynte du alene, eller hadde du hadde med deg Benny Holm i begynnelsen? Ja, i begynnelsen av den YouTube-karrieren, ja. Ja. Så var det, men jo, jeg fisket mye alene når jeg var guttunge, også, men jeg hadde jo... Vi som var en sånn kompisgjeng og bilskjære, vi hadde jo liksom den interessen med fisk og friluftsliv, for det var jo naturlig å ha når du bodde midt i Smørøyet da. Ja. Hvem var du var ute med da? Hvem var du var ute og fisket med da? Da var jeg ute med kompisene mine, Vidar Gravningen og Halvor Hengene blant annet. Nå dessverre ikke dem med vårt lenger, for dem døde i ganske ung alder i en bilulykke. Så, men da var det en stille og rolig periode etter at dem forsvant da. Så var det en stille og rolig periode for meg, men så tenkte jeg at nei fader, nå er jeg sikkert ferdig som bleiearbeider eller bleieskiftarbeider og sånt. Nå vil jeg ta opp igjen den tråden her. Legge bort trekspillet? Ja, legge bort trekspill og bass og gitar og alt som og fram fiskestangen igjen. Og så, det var jo, jeg ble jo veldig inspirert av vår alles kjære Lars Monsen da, vet du. Og han kom med den der Kanada på tvers serien. Du var litt Monsen i begynnelsen. Ja, jeg har nesten sitert den vel, i noen av filmene, tror jeg, i starten der. Men det viktig det. Ja da. Å få den inspirasjon, å kunne få den inspirasjonen da. Ja. Det har gitt deg mange opplevelser. Ja da, det har det. Så da klarte jeg å lure med meg Benny også da, på samme galskapen. Så da, det begynte egentlig bare med at jeg skulle fotografere og litt sånt nå, så legge ut på et bildegalleri og dele med venner og kjente egentlig. Men så var det jo litt kult det der med video, og, som jeg var innom Lars Monsen og det der at han filmet seg selv og litt tøft liksom. Mm. Så vi gjorde det, og så bare kastet jeg ut et par filmer på YouTube liksom, og det her klarte jo selvfølgelig... Han, husker jeg ikke hva han heter, en TA-journalist. Ja, det er jo egentlig det samme av det, men han klarte å plukke opp det her da. At vi hadde begynt med det her, så det synes jo han var kult, så da ble det jo en artikkel i TA. Så var det ikke lenge før Varden hang seg på, så telen og greier, og så ble det et NRK-intervju på radioen også. Jarle Pedersen, tenker jeg det var. Jarle Pedersen var det selvfølgelig. Jeg skulle akkurat til å si det. Han kjente jeg jo gjennom både fotballen og gjennom lokalpolitikken jeg satt i kommunestyret. Så han plukket opp dette her, så han egentlig rotet at det alt vondt, egentlig, eller godt, kan du si nå da. For da har du sittet i skogen og tenkt at, fy fader, hadde jeg følt videre den politiske greia. Hadde jeg vært ordfører i dag, da hadde det vært grei. Har du filosofert sammen med hunden din oppe i skogene i Lysdæra? Da hadde det vært bra i Notodden kommune, da. Nei, jeg vet ikke. Nei, den der politiske karrieren min, den var relativt kort. Jeg satt en periode, og da var jeg forsynt, egentlig. For jeg synes det blir mye pjatt og lite vedtak. Rett og slett, så det... Vedtaket er nok der, men handlingen... Ja, men de gikk ikke min vei. Hvem parti satt du for? Jeg satt for Rødt, eller Solidaritetslista den gangen. Som det hette den gangen, ja. Ja. Du, vi var inne på hva du gjør med all fisken, og du gir bort til familie og kjente, og noen til kattene. Mm-hmm.
Men du har sikkert laget deg noen gode måltid, fiskemåltid selv også? Det blir noen av dem I løpet av et år, ja. Ja, hva det beste? Det foliebakt ørret, uten tvil. Hvis du får en ordentlig vårsprek ørret, ja, jeg må si vårsprek, for hvis du fisker I skogen, så fisken absolutt best på våren, for når vanntemperaturen går opp utover sesongen, så har fisken en tendens til å få myrsmak. Da driver den også beiter ned ved bånd, som det kalles mulig vann, og da setter den smaken seg på kjøttet, sånn den der høsttreig ørret på en måte i skogen, den vil jeg slette ut igjen, faktisk. Og så må det være mye pepper på. Og så mye pepper. Så på den siste filmen, og damen jeg ganske glad I å lage mat, og det var da jævla mye pepper han skulle ha på denne fisken også. Så hun synes det var I overkant. Det har blitt litt sånn der gimmick, egentlig. Jeg drev også pepper en gang, og så drev og rota med kamera ved siden av, og det ble jo så mye pepper, vet du, og Roar hosta når han fikk I seg det her. Så jeg sier at du må ha på lienpepper, så det har blitt en sånn liten greie. Det vi har normalt sett ikke det, altså. Men jo da, jeg godt med pepper. Jeg veldig glad I pepper, og sterk mat jeg glad I også. Men Hva mer enn pepper har du på? Da har Hva har du inne I folien, sammen med pepper og fisk? Da rensker fisken helt vanlig, bare tar av hale og huet egentlig. Og så fyller vi buken med godt med smør, ikke noe tullesmør, det ikke noe rapsmør her, altså det meierismør. Og så gjerne løk og hvitløk, gjerne vårløk. Og så kan du gjerne putte litt sopp ved siden av og salt og pepper da, som sagt. Og hvis vi på en ikke så alt for lang tur, så har vi med vår hvitløksmør. Da putter vi gjerne inn litt av det, og da vet du, så smaker jo nesten ikke fisk av fisken, høres det ut som, men det gjør det. Jeg tenker på at hvis du har fisket på sjøen, så dra hvittingen, så fyller du panna med hvitting. Ja. Men du vil ha den bakt? Ja, jeg vil gjerne ha den bakt, altså, ja. For at da jeg har litt mer kontroll på den da, egentlig. For du skal ta den akkurat på et stormkjøkken, hvis du, eller på et bål, med den der tynne panne som du får til turbruk I dag, så har du litt lite kontroll. Men hjemme så tar jeg gjerne pannestekt øret, altså. Ja. Det gjør jeg. Nå spiser vi fisk, men hva spiser fisken? Nå det vår, nå begynner liksom vårsesongen, nå begynner fiskesesongen. Du sier at du glad I mark, men liksom, hva pleier du å fiske nå, nå på våren? Nå på våren Hvis noen skal ut nå, skal I butikken og handle seg litt grann fiskeutstyr, og har tenkt å prøve seg enten I Tinelva, vi skal komme inn om det her med kulormen I Tinelva senere I programmet, men jeg tenker det med, hva vil fisken ha nå? Akkurat nå på våren så jo noe som heter vårflue og døgnflueklekking. Ikke sant? Da har du gjerne litt steinfluer som klekker, litt døgnfluer, sånn marginata klekking. Det jo en slags type døgnflue. Det her har jo Roar mye mer grei på enn meg, men som sagt, vi har jo gått bak hverandre nå I 3 år I skaven og på fjellet, så jeg har jo lært litt grann av han. Så han ville nok sagt flue. Jeg sier fremdeles mark egentlig, men hvis du skal imitere noe som fisken spiser nå, så det en liten mygg eller en døgnflue. Jeg bruker jo min vårflue, hekkan pekkan grønn. Ja, ikke et dumt valg. Men du binder dine egne fluer? Jeg gjorde det mye før, ja. Men nå bruker jeg tida på andre ting. Men klarte du å få fram noen favoritter som du fikk mye fisk på? Ja, jeg hadde noen streamer her, husker jeg, som var gode favoritter. De skulle imitere små fisk da, for de var litt sånn lange hår på, egentlig. Så jeg hadde et par streamer her, de finner jeg ikke igjen dessverre, men de ligger nok I en slukboks I boden. Men skal man fiske med flue,
så må man ikke ha fluestang, må ikke kunne den Nei. Teknikken. Nei, du har jo sett jeg har kastet med flue, så det er ikke veldig imponerende. Det er ikke imponert. Men jeg heller, jeg kaster bare av flua, skyter, ja. Kommer jo tilbake. Kan du si det, så er flua borte. Ja. Ingen har sett den. Så det blir dyrt, og det er dyrt å kjøpe godt. Men du kan, hvordan binder du opp det da til på vanlig stang av det flua? Vi bruker noe som, ja, det begynte egentlig med litt sånn bombardafiske eller ørretbomber. Det er egentlig akkurat samme prinsipp som flue og dupp, egentlig. Du binder duppen i bånd, og så går du så langt unna du kan ifra dobba, da, uten at den dobba subber når du skal kaste den ut. Så vi har en sånn liten regel at vi drar ut senene så langt som stanga er, så fester vi dobba der. Og så går vi i hvert fall en meter, kanskje ei 20 opp ifra dobba til første flue. For det her kan du føre på både en og to og tre fluer, hvis du vil. Og da bare setter du på to eller tre blodknuter, og så den som stikker ut, som er mot stangtuppen da, for da får du jo to ender, ikke sant? Mm. Og den som stikker, da får du gjerne noen som de står litt sånn vertikalt. Ta den som er mot stanga, eller fra stanga blir det, for da går flua rett ut for sena. Og da tvinner den seg ikke langs. Og det er et problem, og det kan være drepen for noen som har prøvd det her første gangen, da, og ikke har det bitte lille trikset der. For da, så det er rett og slett å ha, for når du har dobbe mark, så har du marken på nedsida dobba, her har du på oppsida, rett og slett. Men det er jo forskjell på, er det ikke forskjell på våtflue og tørrflue? Jo. Ja. Hva er det du vil anbefale? Nei, det er, jeg vet ikke, jeg vil anbefale det som klekker i vannet, rett og slett. Så om det er en våtflue eller tørrflue, det er hipp som happ, rett og slett. Altså. Mm. Så, men jeg har satt min elskede noe som heter Streak & Caddis, den skal ligne en møllaktig eller noe sånt, så den fungerer veldig godt på fjellet i hvert fall. Mm. Og det er, den er laget av hjortehår, rett og slett, med litt stort hue. Mm. Så den skal imitere noe annet, tror jeg, men ligner veldig på en møll, sånn i utgangspunktet. Sluk, er det noe tema, eller? Jeg fisker mindre og mindre med sluk, jeg. Ja. Hvert fall etter at wobblerindustrien har tatt fullstendig av de siste årene. Det her har jo vært i statene i alle år, vi må bare begynne å kikke til statene nå, for det som er i statene nå, det er bra her om 10 år. For de er alltid tidlig ute. Så nei, jeg fisker mer og mer med wobbler, rett og slett, for nå er det kastevekt på wobblerne. For nå fyller de dem med to wolframkuler. Nå lager de litt lyd og blir tyngre, og de veier både 12 og 15 og 18 gram, liksom. Og i den størrelsen der, det er jo dem der som vi kastet ut, så datt den rett ned, ikke sant, for 10 år siden. For det var jo ingenting. Det var bare dorge med, eller? Ja. Eller slippe den med stryken i elva. Det gjorde vi da. Men nå kaster jo den og midtfjorden nå, vet du. Så da, og de har en gange, vet du. Og de eksperimenterer med sånne skjer som er under her, sånn skal få den rette gangen og trigge fist og bite og skal skjære ut. Og det er helt vilt, så det har vært veldig effektivt. Mm. Og så, når jeg snakket om statene og at de er tidlig ute, så husker jeg sikkert den der, når vi kjøpte sånn Snoopy-stenger og Donald Duck-stenger når vi var guttunger, så følte de gjerne med sånn der gummilarve-sak. Det fisker de i statene nå. Fisker enormt mye tryte på de her gummi... Ja, ja. Ja. De er effektive på tryta i hvert fall, og jeg er glad i å fiske tryta, jeg synes det er en god fisk. Det ser ut som en halv frosk, rett og slett, med litt hue og så et sånt bein som stikker ut, liksom, og det fisker tryte spesielt, ja, så ut av helsika. Men når vi snakker om statene... Der er fisken stor, der. Ja, det er sikkert. Ja. Men der er vel også fiskeutstyret mye billigere enn i Norge? Ja, det er jo. Det var i hvert fall en periode. Det er jo, så, rett og slett. Så hvis du er her på tur i statene og er glad i fisket, så kjøp med deg stang eller et eller annet? Ja, det er slett ikke dumt. Det er dyrt i Norge. Ja. Rett og slett. Når du og Tveiten er på tur, så snakker dere om, apropos størrelse på fisk, snakker dere om K-faktor? Ja. Er det fiskens BMI, eller hva? Det er fiskens BMI, ja. Ja.
og til høyere K-faktor du får på fisken, til mer kompakt og feit fisken, og til bedre kvalitet. Hvordan regner dere ut det her? Hvordan var den formelen igjen da? Det vekta I gram, dele på lengda på fisken I Noter nå, Ole. fisken, fiskens vekt I treet, opphøyd I treet. Aha. Mener jeg på det her. Ja. Det her finnes det tabeller på, så det... Ja. For liksom, hvis du får en fisk da, ja. Hvor høy må K-faktoren være for at liksom, du kan være stolt av fangsten din? Stolt kan du være på 1. Det en? Ja, det jo... K-faktoren på 1, da det liksom... Det midt I blinken. 0,9 bra det, altså. Det, ja. Skal ikke klage på det, men... begynner å bikke over 1-1 og 1-2 og sånt, og da har du en feit kubbe. Da, ja. Da, ikke noe, da kan du ikke si at du har fått en skiftnøkkel lenger. Nei, ikke sant? Den får du ikke I tinnelva. Den får du ikke I tinnelva. Da må du opp på, ja, kanskje opp på tinnose I Lierne eller oppi der. Ja, ikke sant? Der kan du få dem. Hva det med denne her kulormen da, Robert? Nei, vi får ikke bokt med den I hvert fall. Nei. Dessverre. Jeg pratet jo med bestefar min før han døde om akkurat det her, og for han var født på den tida der hvor ikke klaumannsjøen var demt opp. Når tinnelva gikk som man skulle gå da, kan du si. Det var aldri snakk om noen kulorm da. Så det her noe som har kommet etter oppdemmingen av Svelfoss, Grønvollfoss og Årlifoss dessverre. Mm. Ja, du begynte allerede, for jeg har liksom pratet med folk som fisket på 30-tallet Allerede da var det mye kulere, men vi fisket ikke i Klaumannsjøen For det var så mye kulorm Ja, ja Allerede Men Klaumannsjøen, den var jo veldig tidlig ute ja. Med det her, ja. Dessverre Det henger sammen med at med laksefugler Nei, lakseender Blant annet, og andre ender også, for den saks skyld. Men det jo spesielt fiskeender og sånt nå I Klaumann, hegre, måker, ikke sant? De spiser langs sivkantene på Klaumannsjøen og driter I vannet, rett og slett. Og det her havner ned på bånd, og så når det blir demmet opp, så blir det veldig varme vann, og da går fisken I bånd, og så blir det veldig mye, sånn som det har blitt, da, så har det blitt veldig mye fisk. Så da går fisken på bånd, og så begynner den å ete den der driten her. Da, ja, det den der fåbørstemarken som har med seg den inn I fisken? Det skal ikke jeg si 100% sikkert, men det I hvert fall teorien til flere forskere her, at det rett og slett avføring til fugl ja. Som man går og så beiter på når det blir alt for lite mat I vannet og alt for mye fisk. Ja. Jeg har jo en revolusjonerende tanke, Robert. Det rett og slett at en fisk som en ufisk her I landet, som de får guder, bare du reiser over grensa til Sverige, der gjør de jo mye for å forvalte og kultivere for gjedda. Gjedda, ja. Hva om vi slipper et par gjedder ut I Klaumannsjøen og I Sagafoss dammen da? Ja, det sikkert ikke en dum tanke det, men for det første så ville jeg ikke gjort det som på privat initiativ, for det er ganske streng miljøkriminalitet å flytte fisk I Norge. Mm. Og dessuten så har vi ikke helt kontroll heller på hvis vi slipper ut en annen art I et vann, om hvordan det andre biologiske samfunnet som I vannet, hvordan det vil reagere. Se på ørekyta for eksempel, hvor mye ugang den har gjort. Jeg tror ingen tenkte på det når man begynte å fiske med ørekyt, som startet som noen man brukte som agn, og så gadde man ikke ta med seg de man ikke hadde brukt, så man slapp dem ut I vannet. Ja, formerte seg I hopetall, ikke sant, og overtok masse av... maten I vannet da og ble rett og slett en konkurrent både for ørret og abbor, ikke sant og røye, sikkert, og røya, ikke sant Vi snakket om gjedde og Sverige, gjedde og Finland jo, det jo nasjonalrett ja, topp det det. Så, det jo enda større I Finland enn I Sverige, ja. Rett og slett og tenk bort I Russland da Ja. Hvis det lenger, lenger. På Kaukas ja. Men du, Robert, det finnes mye myter rundt den fiske, ikke sant Absolutt Overtro nærmest Fisk I regnvær det lurt eller ikke lurt? ja, det kjempelurt ja. Ja, det har jeg aldri opplevd Det myte At det bra fisk I regnvær? Ja Ja, for du fisker ikke I regnvær, du vet du, Helge For du liker ikke å bli vått
han har ikke regnet. Men hva er det som gjør at fisken, har det noe med når du fisker på bånd også? Eller er det bare noe med at det da lager den krysningen på vannet sånn at du kan fiske med flue, og den blir da i stedet for vind for eksempel, at den ikke ser? Nei, jeg skal ikke si det, Helge, at det er kjempebra fiske i selve regnværet, men jeg har i hvert fall inntrykk at rett etter et regnvær og et regnskyld, så er jo ting på trea som henger over vann og sånt, noe som gjerne vi dette ned på overflata, så fisker du langs land da. Er nok ikke det et dårlig tips. Mm. Og så må du spytte på makken. Og så må du si ørret og laks, bit straks, abbor og mort, bit fort, rev og hare, la vi fare, pi, gjør vi, og så kaster vi ut. Nei, oi, der kastet jeg stangen opp. Du kan holde på med det. Nei, jeg kan ikke det. Det er bare myte. Ja. Apropos hoggkalenderen. Ja, det er myte. Er det en myte? Ja, for det er den kalender som står i fiskeblad, så, så ser du liksom, har du en kalender, og så er det røde dager og blå dager, og det hørtes ut som noe annet enn røde dager. Ja. Men, ja. Har noe helt annet. Rød og hvite og blå, ja. Det har du. Så på hvite dager så er det vel... Da skal du ikke drekke, da har du ikke med. Nei, da er du tom for akkevitt. Men på blå dager så er det mellomfiske, og på rød dager så skal det være bra fiske. Heter det seg vel, eller tror jeg følger den der huggetabellen på Napp og Nytt, tror jeg, eller Villmarkslivbladet, tror jeg den der kommer hver vår. Jeg vil si at det er myte, for at jeg har fått mye fisk på dårlige fiskedager på den der kalenderen der, og for jeg brukte litt grann sånn litt sånn sporadisk sånn tidlig, egentlig. Og det er så store lokale forskjeller på det der, for den går jo etter månefase, den tabellen der, ikke sant, på ny og ned måne og sånt nå. Og jeg tror ikke fisken kikker opp på månen og ser om den er full eller ny, egentlig. Og med trykk og sånt nå i ferskvann, det, nei, jeg vet ikke. Nei, du må ut i sjøen, kanskje? Ja, heller det, altså, tror jeg, kanskje. Ja. For det blir så lokale forskjeller, og det har med mattilgang, og hvor innos og utos. Og, ja, for hvis det er mye mat, så stopper ikke fisken å spise, for han kikker opp. Og så, nei, ja, nei, i dag ikke... skal jeg ikke spise. Nei, det gjør han ikke. Vi skal snakke om litt andre ting. Vi snakker ikke om at du er fiskenerd, men det er liksom på naturen nerd, og på en måte, du er liksom ute i naturen mer enn gjennomsnittlig nordmann. Ja. Så har Helge sagt til meg, han har lurer på, når dere reiser to stykker, at hvorfor dere har med hvert deres telt? Ja. Er dere så uvenner at dere må bo i hvert deres telt? Nei, ja, men det er egentlig, det er noe med det at det er greit å ha sin egen lille private greie, liksom, egentlig også. Ja. Jeg gidder ikke ligge og lukte på tåfisokkene til Roar, for eksempel, inni ett og samme telt, da har du fire par tåfisokker som henger i taket, det holder med to. Og pluss at du har med bikkja di. Pluss at jeg har med bikkja mi på mange turer, da, så er det greit at vi har den plassen også. Og så må jeg ærlig innrømme da, at jeg snorker noe helt for jævlig, rett og slett. Så du slår opp teltplassen langt unna? Ja, Roar han setter opp teltet langt unna meg, altså, hvis spesielt i pollensesongen, når jeg er litt sånn tett og sånt, og så snorker jeg mye om dette. Ja. Men du er pappa også, Robert. Ja. Har du med deg ungene på tur? Vi har som regel en tur, en felles tur, alle sammen på sommeren. Om vi reiser på fjell eller i skogen, det blir litt sånn, ungene får være med og planlegge det, liksom. Men er det smittet over til ungene, den interessen din? Dessverre. Det har ikke det, altså. Og det er jo litt synd, egentlig. De er med å fiske her, og synes det er kjempemoro når vi først er ute, men de takker initiativ selv, sånn som jeg gjorde. Men det er dessverre akkurat det som jeg tenkte jeg skulle nevne her tidligere også, at det er den der oppvoksende generasjonen nå som kalles PlayStation-generasjon eller Snowflake-generasjon, heter vel den som kommer opp nå. Og det ligger litt i ordet det med Snowflake, det er at du skal ikke få lov å klatre i trea, og de er veldig sånn der sårbare, disse ungene som vokser opp i dag, og de skal få ikke lov å sykle uten hjelm og ikke reise og hente i postkassen uten mobiltelefon. Og du må i hvert fall ha hjemme hvis du klatrer i treet. Ja. Og så kan ikke reise noen plass uten mobiltelefon eller mobildekning. Så det er litt synd for at, og der er jeg litt glad for at vi
vi valgte YouTube da, for at da når vi ungdommen egentlig på deres egen plattform. Så vi har jo egentlig fått ganske mye gode tilbakemeldinger av både foreldre som lar ungene sine se på den galskapen her, og blir inspirert og tar med seg ungene på tur, og til og med ungene som har seg på foreldre med å komme ut på tur. Så jeg veldig glad for at jeg har klart å inspirert noen andre enn mine egne, egentlig. Ja, for det har tatt litt av det her, den nettsida deres. Egentlig. Den YouTube-kanalen. Ja, vi har vel en 6-7 tusen abonnenter, tror jeg. Nesten flere abonnenter enn telen. Ja. Nei, da. Og så har vi en 2 millioner visninger, tror jeg, på filmene. Ja. Så det er vært, og det er stigende. Ikke sant? Rett og slett. Men som, du var litt inne på det, familier sitter og ser på det, ungdommer, det liksom hele segmentet fra liten til stor, til gammel? Jeg vil jo si at gjennomsnittssieren er like gamle som vår selv. Det jeg gjør. Jeg ser mer og mer damer og jenter, faktisk, og det kjempepositivt. Det har sikkert noe med meg og Roar å gjøre. Så, nei, ja, det sier seg selv det. Jeg tror vi gikk noe på. Nei, det tror jeg ikke på selv heller. Eller så, så ser vi jo det at det er dem som begynner å følge, det er 15-16-åringer som begynte å følge for 10 år siden, de følger enda, rett og slett. Så det er mye fast publikum, altså. Ja, 10 år, ja. Ja, jeg har holdt på 10 år eller 13 år har holdt på og lagt ut filmer på YouTube nå. Så det har blitt nærmere vårt 80 turfilmer på YouTube nå, tror jeg. Hvor er området dere fisker i og går på turer i, sånn hovedsakelig? Hovedsakelig det er jo Telemark, Vestfold. Vært mye nede i Siljanmarka, vært mye her i distriktet, ikke sant? Sauværa har jo masse, et fantastisk område oppover, hvis du går opp fra Trengen oppover der, fantastisk område, folk må bare komme seg opp dit og så hvor se. Hvor går du da fra? Da kjører du inn fra Holtsås, og så kjører du inn opp til Trengen, det er jo en bomvei, så det er jo merket, helt opp, og parker bilen der, og gå inn over den der fine Åskammene, helt mot Luksefjell, det helt fantastisk. Hjartdal, det har jo fantastiske områder, ikke sant? Så det trenger ikke reise langt for oss å få kjempegode fiske- og turopplevelser i distriktet her. Vi er jo et lite stykke Norge i Telemark, så det er helt fantastisk fra kystfjell. Tinnebyra og Grottbekkjøna, fisker du ikke? Nei, jeg har ikke gjort det, men nå begynner jeg jeger og fisk og fiske i Tinnekjøna, for nå har de overtatt den. Så nå skal vel de kartlegge opp på Tinnemyra, så det blir jo litt artig å se. De har hatt noen prøvefiske der, og de har tatt fiske på over halv kilo der. Møter dere noen andre ute i skauen eller? Det hender jo. Vi liker jo helst å være for oss selv og alene, selvfølgelig. Går det neste vann hvis dere ser at det ligger et telt der, eller står et telt der? Nei, vi legger oss ikke ved siden av i hvert fall, men vi legger oss kanskje vertikalt så langt unna som mulig, eller et eller annet sånt noe, men det blir en liten nedtur hvis vi har pekt oss ut etter vann, og så fader folk, liksom. Og så kan dere skylde dere selv, for det dere som har markedsført det, sånn at det kommer folk dit. Ja, noen ganger så kan vi det også. Men det vel kanskje noen vann som så hemmelig at du ikke vil si noe om det? Jeg kunne sikkert ha sagt noe om det, men at jeg har lært litt de siste 13 årene. Jeg blåste et par vann i en spede begynnelse, som rett og slett ble ødelagt på grunn av at jeg blåste det på YouTube. Så det ble... Hvor er vi da, i nærområdet her? Ja, da er vi oppe på Selsli, oppe for Lisleramarka, oppe på plateauet der. Der ligger oppe på 700-800 meter oppå. Kjempefantastisk flott område. Og der la jeg ut et par filmer fra i begynnelsen av 10-12, eller 2013 var det kanskje den siste kanskje, som jeg la ut, som jeg fikk jo fisk på nesten 2 kilo der. Det er ikke så lurt, for der gikk det jo kraftlinje over det ene vannet. Og så jeg drev jo også filmet og sånt, og så trodde jeg hadde kløpt det bort og kjørte den ut på YouTube. Nei, der ser du kraftlinja gå rett over, så det var jo bare å gå på kart og så der er det vannet, og da var jo det ødelagt, dessverre. Ja, for du sa ikke hvor du var. Nei. Du bare røpet det med jeg filming. Bare, ja, jeg sa området, og så røpet jeg det med filming, rett og slett. Så jeg skal være veldig forsiktig med å legge skylda på noen, men
Det var vel en østeuropeisk registrert bil som hadde stått både der og andre plasser. Jeg vet det har blitt fisket hardt med garn, dessverre. Ja, så de ser på filmene dine helt nede i Polen? Kommer fra Polen og Latvia og Litauen og... Nei da, de gjør ikke det, vet du. Det jo selvfølgelig folk som fisker innlandsfisk her, og så sender de det hjem for dem får gode priser for. Men når du fisker mye, du ute mye i naturen, det hver helg, eller reiser på fredag og kommer hjem på søndag, hvordan det? Nei, både meg og Roar, vi jobber turnus, så vi veldig, veldig heldige der da. Så veldig privilegierte som har mye fri. Så jeg har fri en uke hver fjerde uke, og en lang helg hver fjerde uke. Roar, han jobber jo sånn en uke på og tre uker av. Så når dette her stemmer, så blir det gjerne to turer i måneden, ja. Men ikke hver helg. Og så vi prøver å ikke reise i helgen heller, for dem prøver vi også å sette av til familien, da. Mm. For vi slår i helgen tirsdag til fredag, for eksempel, det går ikke ut over familiefreden. Ja, og da er det mindre sjanse for å møte folk også? Absolutt, så det jo flere fordeler med det da, selvfølgelig. Vi må prate litt om dette med kultivering. For siste turen dere var på nå, så oppdaget dere at det var rogn fra i fjor. Og da sier dere at ja, men det handler om at det er dårlige gytemuligheter i vannet. Hva kan man gjøre med... Er det ikke mulig neste steg å grave bekker og fylle med grus og sand og trettelegge sånn, eller blir det vanskelig å komme til med utstyr og at det blir et for voldsomt Jeg tror ikke det der det stopper, Helge. Jeg tror rett og slett det for at de ønsker å ha kontroll på vannet. Spesielt for nå tenkte du på Årstull oppe i Lislæramarka. Ja. Og det for å ha kontroll på vannet, da slipper de ut X antall fisk, og så vet de sånn noenlunde hvor mye som blir tatt ut i løpet av en sesong, og så kjører de litt prøvefiske sånn hvert femte år, eller litt sånt, for å se hva som virkelig i vannet. Skulle vi grave opp bekker i Årstull nå, og legge ut gytegrus, og at det ble orger på disse bekkene, ikke sant, så blir veldig kjapt alt for mye fisk igjen. Og da det helt ut av kontroll igjen. Litt øyeblikk med å stoppe filmen, da. Så kan vi vente et par sekunder, og så kan vi... Har du noen spørsmål på lager, eller Ole? Men jeg har en spørsmål på lager. Ja, det ble dog på ruta til Robert. Mulig at det er spørsmålet her, må du kanskje klippe inn et annet sted. Ja. Ja. Men jeg lurer på... Eller klippe bort, kanskje? Er det voldsomt? Jeg lurer på når du ble bitt av den interessen. Ja. Han tok den ikke. Nei, tok den ikke. Bitt. Han så dårlig. Han har gledet seg i hele dag til å ta den sketsjen der. Ja, den der slukte jeg rått. Ja, det blir bare klipp bort. Det kan ikke være like heldig hver gang. Nei, det kan ikke det. Nei. Nei, da vet jeg ikke. Vi skal slutte, Helge. Skal vi det? Ja, jeg har masse igjen her, jeg. Det har du ikke. Fordi at... Vi har vært inne på alt sammen vi nå. Jo, men det vi tenker... Robert, vi tenker jo det, at vi burde jo ta den her sendingen her litt videre, for det vi lurer på, som ikke har fått pratet så mye om, det hvordan står det til med fiskevannet i området her, og ikke minst da med... Ja, du ser enden av elva i vinduet bak deg. Står det dårlig til med tinsjøørretten? Og jeg har jo vokst opp med en kar som jeg jobbet med, som i din familie, som heter Lien, som sa det at det grunnen til... han heter... Oddvar. Oddvar Lien, ja. Han sa det til meg i min ungdom at grunnen til at det som elendig fisk i elva, det all den dritfisken som Hydro har satt ut, det sa, eller hvem som har Hydro som har ansvaret for
og sette ut yngel og sånt, og at det har vært dårlig kvalitet, rett og slett, ja. På yngelen som har blitt satt ut i Tinnsjøen opp gjennom året. Er det noe, vi, det, kort nå, men vet du om, er det noe i slikt? Jeg synes egentlig vi skal kaste den ballen videre til noen som har greie på akkurat det der. Ja. Men er det noe du også har hørt? Nei, jeg kan ikke si at jeg har hørt akkurat den historien der, men jeg vet jo det at det setter ut 150 grams fisk i et vann, som du henter på Dårstulbekken for eksempel, så skal du ikke være sikker på at det er en toåring. Den kan være 7-8 for at det er alt for mye fisk. Og så hvis Hydro har gjort det, så kan det nok være noe i det som Oddvar sier. Ja. Hva nå heter det programmet her? Ja. Ja, serien vår. Hva nå med fiskemuligheter? Ja. Fiskestandarden? Hva nå fisk? Nå må du faen meg passe deg. Ja, ikke sant? Nå kommer Robert Lien og kameratene. Men han slipper dem ut igjen da. Ja, han er jo raus der. Ja, han er det. De han ikke spiser, det slipper han. Men han slipper den ikke ut for fiskens skyld, men han slipper ut for kameratene som kommer og fisker senere, sin skyld. Ja. Er det sånn å forstå? Ja, og så er det for at du skal ikke ta ut for mye av råfisken i vannet, eller for den nå klarer også å holde småfiskbestanden ned da. Ikke sant? Sånn som jeg snakker om med den gjedda som kunne ha blitt slept ut i... Ja, ville heller ha satt ut en 3 kilos ørret i disse vannene i stedet. Ja, du flytter de fra de... Ja, fra rette vannsystemet da, ja. For det må være stets egen fisk. Ikke sant? Det er jo også noe, ja. For ellers så sprer du sykdommer og greier, og det der er ganske skummelt. Ja, for du nevnte på den siste filmen at det ikke sett ut Tinnsjøøret i Årstulvannet, eller i Kjønner rundt forbi her, det er ikke noe... Nei, det tror jeg nesten jeg hadde personlig politianmeldt, hvis jeg hadde sett noen av de. Ja, og mange har jo, det som Jeger og Fisk har jobbet mye med å få oppnå, det er jo at folk faktisk har satt ut tryte og en del sånt nå i fiskevann opp gjennom og ødelagt fiskevann med god hensikt sikkert i utgangspunktet, men ikke har tenkt på at det fortrenger ørreten da, og det blir bare tryter i det vannet. Ja, flytte fisk, det har vi jo gjort siden vi gikk med jernhjelm og gikk med sverd og drakk mjød, ikke sant? Så det her har jo vært i tusenvis av år, ikke sant? Det der med å flytte fisk for at... Og de siste, hvis vi skal ta de siste 100 årene, det er litt nyere, så ble det jo satt ut mye sik, blant annet, i disse skogsvannene, på grunn av tømmerhøggerne og sånt, og skulle ha lett tilgjengelig mat. Jeg fikk ikke du sik opp i Lyslæra, langt opp i skauen? Jo, på Heddersvann og på Åliåsen fikk vi sik, vet du. Det var jo et mysterium hva det der var for en eller annen slags... Skulle ikke være der den. Fra siste istid. Ja. Så det er helt spesielt, men den er veldig hardfør. Og så formerer den seg uten gytebekker, siken. Derfor satt de ut den, for da formerte den seg. Da hadde de hele tiden tilgang på mat, tømmerhøggerne og sånt. Og da, det var jo før nistepakka, kan du si. Da. Ikke sant? Det var den tidens nistepakke, ja. Helt til slutt, Robert... Hva er din fiskeplass nå, når du skal ut nå? Skal du ut nå snart, eller? Ja, det blir nok ikke så veldig lenge før, men om det blir i nærmiljøet her, det er litt sånn avhengig av snø, is og framkommelighet. Grunnen til at det ble Lislæramarka nå sist, det var jo på grunn av her har vi full koll på at det her er veiene oppe og isen har gått og sånt nå. Så jeg har egentlig planer om å ta en tur nedover i Siljanmarka på noen vann som vi egentlig skulle vært der i fjor. Så den er litt åpen. Men, du vil helst ikke ha noen andre teltere der? Jo, gjerne det, men trenger ikke være der akkurat når jeg er der. Nei, du snorker jo så fælt, så reiser jeg vel etter første natta likevel. Ja, de gjør det. Takk for at du kom, og vi fikk en prat med deg, Robert Lien. Takk for at jeg fikk komme. Bra!